Vi er jo i romjula nå, og jula for mange betyr liksom binge-watching av gamle juleklassikere, ja. Som kjærlighetsdrama i Love Actually, og selv elsker jeg scenen der lille Sam springer gjennom hele flyplassen for å komme frem til bitte lille Joanna for å si til hun at han elsker før hun drar hjem til United States of America. Så vi elsker ved den scenen her at vi googlet den for å liksom lese litt om den, og da fant vi masse bilder som ikke er brukt i den originale filmen, og det er kanskje en grunn til det å se på det her. Det var en klipp som ikke ble brukt fra Love Actually. Gøy at det? Ja, men nei, jeg elsker jo Love Actually, ja, og kan den utenat, men jeg kjenner at hadde dette vært med, så hadde den sunket litt på julestjerna. Det var kanskje grunn til at den ikke ble med. Ja. Er det bann i kirka å si at du ikke har sett Love Actually? Oh! Det er litt bann i kirka. Det er litt som å si at man ikke har sett Mean Girls, som jeg ikke har sett, og da var jeg alltid sett. Har du ikke? Nei, jeg vet ikke. Okay. Men da, alle dere tre bannet så helvetes mye i det de sier. Alle dere tre. Vet du hva, jeg gidder ikke. Men har dere sett Forrest Gump? Det har jeg. Ja. Han som løper med den ene stylten. Har dere spist brødskive? Ja. Kan fugler fly? Men jeg elsker sånne saker. Altså, i jula så kommer jo ofte de sakene der. Hvordan de ser ut nå, de her stjernene og sånne ting. Sam var jo bitteliten her mange år siden Love Actually. Hvordan tror dere Sam ser ut nå? Jeg tror faktisk han er så veldig, jeg tror han er så veldig kjekk, egentlig. Tror du ikke? Jeg håper han er en kjekk mann. Jeg håper, men jeg tror ikke. Han har ikke vokst. Han har ikke vokst. Han er fortsatt. Staysman er inne på noe, se. Han har ikke vokst. Han har vokst. Guri malla. Å nei, prosessen stoppet oss han. Prosessen stoppet oss han. Jeg var liten sikkert viktig, og hvis du ga kattunger sprit, så vokste det ikke. Ja. Kanskje jeg fikk sprit da vi to? Ja, men det er jo smart. Han ble ammet med absolutt vodka. Resten av livet. Han kan spille i The Remake og være samme rolle. Ja, kan være samme rolle. Men det kan du tjene mye penger på. Kanskje ikke det er så veldig dumt. Nei, men tenk hvis Macaulay Culkin da. Hadde bare blitt. Ja, det har han utbytt, for han ser ut som en 90 år gammel heroin. Akkurat for han så hadde det vært en åpenbar fordel å sette ut som han så ut den gangen. Det kunne vært en møte på veien. Ja. Men Janneke, siden du sa at du var superfan av Love Actually, skal jeg fortelle deg noen ting. Du vet det kanskje. Ikke ødelegg for meg. Nei, men altså, denne scenen var ikke bare den eneste scenen som ble klippet ut fra Love Actually. Det var flere scener som ble klippet ut. Blant annet var det en historie om et lesbisk gammelt par, hjerteskjærende historie, som egentlig var en stor del av filmen, som ikke fikk plass i originalhistorien. Og det høstet masse kritikk, for det hadde endt opp som alltid at det bare var heterofile par som fikk være med. Og det liker vi da selvfølgelig ikke. Og det her fikk masse reaksjoner, og de ble da klippet ut. I tillegg så ble et afrikansk par klippet ut, og en scene på et kunstgalleri der det viste frem nakenbilder fikk heller ikke være med i filmen. Er du sjokkert, Janneke? Love Actually, it's porn. It's porn. Porno var med Love Actually. Nei, men jeg skjønner jo at de måtte ta ut noen historier, for de hadde det vært tre historier til. Ja, men måtte de ta ut de gamle lesbiske, Janneke? Det synes jeg var, det var drøy. Det var drøy. Altså, jeg føler, jeg skal ikke si noe når jeg sitter mellom dere to. De gamle lesbene. Men altså, nei. Vi må ha med de gamle Vi kommer til å bli sånne gamle lesber. Det var kjempegøy. Men da kan dere være med i remake. Ja, vi kan være med i remake. Det er hyggelig.